Det her verket er som alle andre verker gjør, en material improvisasjon. Jeg prøver å finne en måte å la delene eller materialene føre an og finne formen. Jeg hadde egentlig lagt denne forgreiningen på en radiator og støttet det opp med noen pinner, og så syntes jeg det funket bra, var veldig fint, skulle stille ut. Hvor man liksom ikke drastet med den der radiatoren da, så jeg støttet opp bakdelen også med andre pinner, sånn at det fikk den formen som det har. Så jeg er jo alene på at livet bestemmer seg, det der med å liksom klare å finne en måte å støtte det opp på, som jeg klarer å gjøre selv. Det blir jo de faktorene da, som jeg har å jobbe med. Materialet, og meg selv og de evnene som jeg har, eller ikke har.